Nå skal vi begynne med et nytt kapittel, kapittel 8, som handler om sannsynlighetsregning. Sannsynlighetsregning, det forteller oss hvor sannsynlig eller hvor stor sjanse det er for at noe kommer til å skje. Og hvis vi for eksempel tenker oss terningspillet Yahtzee, så er det mange muligheter når vi kaster terningene. Hvis jeg kaster 3 like og 2 like, skal jeg velge for eksempel 3 like treere? Eller skal jeg velge hus? Kanskje får jeg et bedre kast senere? Det er vanskelig å vite hva som er lurt å gjøre for å få mest mulig poeng. Og sannsynlighetsregning, det handler om å prøve å svare på slike spørsmål om hva som er best å gjøre. Når vi jobber med sannsynlighetsregning, så kommer vi borti noen begreper som jeg skal forklare kort før vi går videre her. I sannsynlighet så gjør vi ofte forsøk. Vi undersøker sannsynligheten for noe ved å utføre forsøk. For eksempel så kan vi kaste terning mange ganger for å finne ut hva sannsynligheten er for å få en sekser. Og resultatene vi får i et forsøk, det kaller vi for utfall. For eksempel hvis jeg kaster en mynt, så kan jeg få enten kron eller mynt. Det er 2 mulige utfall. Og hvis jeg da får kron, så har jeg fått utfallet kronen. Vi har også noe som kalles for relativ frekvens, eller også andel. Og det bruker vi for å finne sannsynligheten. Vi regner ut hvor stor andel av forsøkene som gir et bestemt utfall. Hvis vi gjør et forsøk mange nok ganger, da vil den relative frekvensen eller andelen nærme seg et bestemt tall. Vi skal se på noen eksempler på det etterpå. Og det tallet som den relative frekvensen nærmer seg, det kaller vi sannsynligheten for utfallet. Når vi holder på med sannsynlighet, så er det vanlig å bruke bokstaven P for sannsynlighet. P kommer fra probability, som er engelsk for sannsynlighet. Og vi kan skrive P parentes mynt. Det betyr at vi skal finne sannsynligheten for å få mynt når vi kaster et pengestykke. Vi har også 2 punkter til som er greit å få med seg. Sannsynligheter, de her relative utfallene som vi regner ut, de vil alltid være et tall mellom 0 og 1. Det tilsvarer 0, mellom 0 og 100%. Og sannsynligheten for alle utfallene til sammen, det er 1. Og det tilsvarer 100%. Vi skal fortsette med å se på et eksempel. Her har vi et eksempel med myntkast. Vi tenker oss at vi kaster en mynt 50 ganger, og så teller vi hvor mange ganger vi får mynt, og hvor mange ganger vi får kron. Denne gangen fikk vi 22 mynt og 28 kron i kastene våre. Og det første spørsmålet, det er hvor stor andel av kastene ga mynt. Og for å finne andelen, så tar vi antallet kast, det var 22. Antallet kast som ga mynt, da, det utfallet vi er ute etter. Og så deler vi det på det totale antallet kast, som her var 50. Når vi regner ut det, så finner vi at andelen mynt her, det var 0,44. Så for å finne andelen, så tar vi altså det antallet
av det utfallet vi er ute etter, og dele på det totale antallet av forsøk vi har gjort. Og så er spørsmålet, hva blir sannsynligheten for å få mynt? Det som vi kaller for P-mynt. Jo, sannsynligheten, det er den andelen vi nettopp har regnet ut, nemlig 0,44. Det kan vi også skrive som 44%. Vi skal se på et eksempel til. Denne gangen kaster vi en mynt 100 000 ganger. Og 50.147 av de kastene gir mynt. Og hva er sannsynligheten for å få mynt nå? Jo, da gjør vi på samme måte. Vi tar antallet kast som ga mynt, og deler på det totale antallet kast. Og da finner vi at sannsynligheten for å få mynt, det er 0,501, eller det tilsvarer 50,1%. I det første eksempelet så hadde vi 44% sannsynlighet for å kaste mynt. Her ser vi at vi har ca. 50% sannsynlighet for å kaste mynt. Det forteller oss at jo flere ganger vi gjør et forsøk, jo bedre blir resultatet, jo nærmere den egentlige sannsynligheten kommer vi. Vi tenker oss jo at sannsynligheten for å få mynt er 0,5 eller 50%, siden det er like stor sjanse for at mynten snur seg den ene eller den andre veien når vi kaster. Og vi ser at hvis vi gjør forsøket veldig mange ganger, så får vi det resultatet som vi mener at vi skal få, nemlig 50%. Så når vi gjør forsøk med sannsynlighet, så er det viktig at vi gjør mange forsøk for å få så riktig sannsynlighet som mulig.